Du syklet fra veldig tidlig. Hvordan følelsen av å sykle alene over mål? Kjempebra. Jobbet kjempelenge, og siste halvparten syklet alene, og så greier jeg å holde det helt inn. Det var kjempegod følelse. Fortell litt om turen over fjellet. Over fjellet? Det gikk litt i røkken opp før vi kom halvveis til Kvarstad. Så gikk jeg fra alene etter Kvarstad, og så var det veldig tungt over fjellet. Det var motvind, regn, bløtt på veien, ja, tåka. Så. Men det gikk bra. Jeg klarte det. Hvordan føler du deg nå? Nei, nå jeg bare helt topp. Nå alt lite glemt. Nå skal jeg bare bli godt med en dusj. Tusen takk! Takk for det.